1, 2, kjør! Tusen Carlos, kartet han har. Jeg blir en her som ikke stoler på seg selv, ja. Hallo Erik. Jeg har ikke mange å stole på. Det har de, ja. Hva er det da? Har du ikke sikt opp til deg da, Daniel? Ja, hun var bare ikke der at han låte kjøring. Nei, det bør han jo hende ikke. Men det er greit å stå der. Ja, kan vi si det er to annet? Ja, det var i stedet.